For meg er det viktig at min kompetanse blir verdsatt der jeg jobber. Akademikerne har jo nå gått fra sentrale til lokale lønnsforhandlinger i staten. Det betyr at min lønn nå forhandles direkte med arbeidsgiver, slik det er vanlig ellers i arbeidslivet også. Og det er bra av flere grunner. Det er bra for oss som har investert i lang utdanning, og det er bra for arbeidsgiver som kan bruke lønn til å sikre seg riktig kompetanse, og det er bra for samfunnet som får gode tjenester tilbake. Medlemmene våre skal ha en god lønnsutvikling. Vi tillitsvalgte sørger for generelle lønnstillegg, vi kan bidra til at hele gruppen løftes, og vi jobber for lønnstillegg til den enkelte. Vi overlater ikke dette til sentrale parter som ikke kjenner deg. Og husk, blir vi ikke enige om den økonomiske rammen sentralt, har vi streikerett akkurat som før. Høy kompetanse blir stadig viktigere fordi arbeidsoppgavene blir mer og mer komplekse. Jeg opplever at en av akademikerne blir hørt på jobben. Det er viktig for meg. Akademikernes avtale er bra for deg og meg, og for fellesskapet.